Hei, jeg heter Eirik Lundrør og arrangementsansvarlig på sommerskiskolen på Dalseter. Jeg gleder meg til å se hundrevis av aktiv skiungdom og lover en uke med dyktige trenere og en masse flotte opplevelser du garantert kommer til å ha med deg livet ut. Sommerskiskolen på Dalseter rett og slett noe du ikke kan gå glipp av. Påmeldingen starter mandag 31. oktober. Håper vi ses neste sommer.